Hva er du planta av i? Hva er du planta av i? Det virker som er planta i Møgnhøyt samanhenge. Ikke ui akkurat Guds åre. Jeg vet om folk som har hukt inn gottene, inn i King James. Hukte på mine heima så i Aravis. Øyelig interessant. Jeg har lyst til alt som du har sagt, og da man ikke vel som du sier, og ja, hatt det var godt innslag, og bla bla, hatt det her, du rakte seimen og høtt i hæsverna, og så har det hørt, og vite at det er grunnleggende tvær tekster, tvær familier av Bibelen. Tvær Bibler, egentlig. Men som man sier i ensken, when push comes to shove, det stender av, så er det planta i her som, du vet, her som skjegg er. Det er innvavstra i skjegg, familie, og dette det, du vet, er gengi, og ja, jo, gjemmer en av Bibel, ja, takk for det. Altså, det er ikke bare en person, det er flere. Det er en type av personen. Og så halda der vi King James. Da man er vel, ja, hon er bedre, og ja, og Geneva, og Textus Receptus, og de versene her er ikke ordan, og ja, Jesus blev manglar her, og hatta manglar her, og hatta halva verset manglar, det klomper om at her, og hver en grundarleg stendur Victor da? Stendur han av Textus Receptus, eller stendur han av öllun, ein hever han rørsar sånn egna cocktail bara. Det hever han. Gjørsar sånn egna blanding. Og sindra kvarjon. Det man for å behea öllun, det man for å være snildast. Være så diplomatiskur og pragmatiskur og alt det her. Nei, jeg vet ikke, jeg så nær, kanskje jeg vet du, at min alvastrong han gonger opp etter, og god til en rød til min til hans år, og isne til at Halli Anden tåsar. Han tåsar. Han tåsar vi en bort i an. Jeg ber og for ut av genka, og så ber jeg herren løya meg til omkran at tåsar vi omkran. Og folk var jo her, og så en gå med kone her. Og han sier, tåsar vi seg her. Og jeg kom så gengande, jeg husker hvordan jeg skal. Så kom hun til meg og hei en spurning, spurte meg om jeg kunne hjelpe seg her. Så ble en løy til, så ble det henne et hos her vi. Men det som jeg skal si, jeg setter Bibelene, at jeg skal lave det rødt og Bibelene opp akkurat å være sammen vi her som folk kunne ja, men møgnehøyden, henda møgnehøyden, lærer hetta. Ja, hva lærer Bibelen? Du ikke lært det av hånden? Det skriver Paulus til Korintmen. At det er lært det av hånden. Herren. Det er lært av hånden.
Ja. Og salvingen lærer okkom. Så i 1. Johannes brev 22 og 28. Salvingen som det finnes hon til. Hon sannløyde, det vil si at det sannløygens ante, lærer okkom, åpner alt. Alt fettler på sitt ratta plass. Men det skal ha en evsta myndløyga. Og tann evsta myndløygen skal være rattur og røynur. Tann ratte teksterinn. Bibelen ikke bare at heva bøkon. Imsar utgaver som motstrujande. Og hatta man vet ikke om hatta man, så man først spyr doktoren her, først spyr til lærdo. Kanskje, ja, det var, hva er det nye fotnoter, du må se på der bøker, for nå lærte grekst og hebraisk øysene, så kanskje finner du det av det. Humbug. Alt sammen humbug. Nei. Gjev meg reformasjonsbiblene, og enskon, som kom ut i 1611, og heimsmal i enda tøyarinnar, og engst ble heimsmal i 1800. Bretland vaks, og Bibelen som får ut var King James, og engst en heimsmale. Sjalt prætik og menn som bruk en moderne enska bibel. Hvis der djevast vi at hitjo i bøkina og sitera, så sitera der 17 helt av versen, så som King James sier det. Det hon standarderen. Og den øynasta som stendur ikke brøytist. Ikke nok for tog at hun ikke brøytist, men hun stendur rett av teksten. Utlukkande til masoretiska gamla testamenten, og til ratta masoretiska gamla teksten. Ikke Ben Asher, men Ben Chaim. Ben Chaim. Fra 1525 eller 1530. Det var utgiven tverrferir. Og Nutja testamentet Textus Receptus. Ikke utlukkande Rasmus, ikke utlukkande Stefanus, ikke utlukkande Besa, men i middelen her. Og her er ikke monera. Her er bare, her er en liten variasjon av lesehotten. Hvor er det best å lese hot? Han. Så lesner. Men til innenfor samme familie av Hanridon, Textus Receptus. Veltøyd. Her er det gav hver en år gater, hver en til øyneste år. Det er ingen annar balkur i heimen som sier til at vi hava Bibelen, og vi spyrir unga æra til oss. Utan de som brukar King James. Det er nekka som anden sier vitt det. Anden sier det vi med første fyrt har jeg vært. På en årene før til Oslands at genga skola. Jeg var 22 eller 21. Da kjente jeg av meg at King James-bibelen den haksta. Altså her at hon er ta opp det optimale. Og det hun. Og det var bare en sannføring som fikk, ønsken sagt meg det. Og den anden. Og jeg var snart fra nekvun øren føringen. Nekvun øren, jeg fløyre. Ja, nei, jeg var ikke øsne. Fløyre jeg skrivet til meg. Etter å vite det. Og de som andliga andliga følsom, sier at det er at det er mer kraft og salving iver King James Bibelen. Ja, det er det. Og hon lytte Jesus hagri opp. Hon gjever honom hagsta plass, hagri plass enn hina Bibelen, enn hin Bibelen. Det er bare tverre bibler.
Allar bøyblarnar at han 1841 er alexandriskar. Du kan finna variasjoner, men tar hava 300 som det stand då. Vaticanus, Alexandrinus og Sinaiticus. Alef og B og D. Hvad er det stitt til? 3 og 44 fragmenter til samans, eller 44 vi tar med trimon av Alexanderskon handruten hevermann og rakna fragmentene. Men av Textus og Septus er det 5600. Halleluja. Og så sier det, ja, man nekva at heimen er så ung. Nå, men du finner, her er du gåmul fragmenter, du finner hver det har, og så finner, det er som man legger puslespill, du finner nekva gåmul, og du kan legge at hei, alle tar puslespilla prikkaner, og at det stora puslespillet, og så ikke at det er det. Her er han ikke brøtt. Og så varst du til at dette ble tutt til nekv mal, og du varst når det ble gjørst, når det første kopien kom fram, den gamla Itala, den første tøyingen til italsk, og den første latunska, Arens i Rom, hun var fra 120-130 aløy. Den gamla gotiska, fra 130, hun ble endurskåret av 300, men bygde av det samme. Den gamla armenska, gamla georgiska, den gamla syriska, koptiska, ja, gotiska, ja, det har vi nevnt. Altså her er en 8-9 fyrstehåndstøyingar som lydjas Textus og Septus, og her har du så nekv at hitje etter. Du veist at det var fyrstehåndstøyingar. Og du har vel varvet kopier av oss nere. Så tar samanbør alt det her. Vi ikke bare grekst, men vi allar tøyingar fra til retta griska teksten. Og du hever og så øyde da kyrkjo bøker, det har vi sånne lestrar bøker, gamlar. Det var så det är rätt gammalt att kyrkjo Ari hei av seg tekster du skulle lesa. Som var sett av til å lese det vårt. Og du har gamlar vel var det bare handavskriver, men du har eldre kopier atter, kanskje bare brått, men du vet at det er det. Og her er bråttene skriva i her. Og du har så nekv, altså ur evangelien og ur brøven, du har så nekv vel varvet kopier av slukon. Og alle disse såkallet av kyrkjefedrane, hos tar sitera av østene ur Tom Nutja Testamenten, tar høttum. Og du legger alt det her sammen, du teker det på ra, sammen vi, Textus Receptus handritten, bråten og tøyingen og sånn her lestrabøken og alt det. Hvis du hikker på det, og det er øynott, som man sier. Her er øynløgje. Øynløgje. Som er helt opp i 99 til 95,5%. Først ned til Alexandria, så har du troi, vel varvøyt, som du kan samanbæra, og av øynihøyden, bare mittelen til troi som du hever her, hon er altså negv større enn i mittelen det som du hever innenfor Textus Receptus. Av øynløgjen her gonger alt fra 15 til 30%. Ja, her er lesjotter, du ser man best, du finner nesten två setningar som er lukka i middelen Alexandrinus, Sinaiticus og Vaticanus, og det som er her. Kan man ståle på det? Det kan man ikke ståle på. Det ber vittnesbord om til at hver gjør det som honom fanns for godt. Men det var ikke gjørst.
vi tog som øy råd i Antiochia i Syria, og Byzantium, og te samme tekster, og som øysten omboa tja Valdensaren i Alpen, og Hugonotten i Sur-Frankarøyke. Og tog gamlar, eldre enn Luther. Det funnits 15 tyskar, ha-tyskar og la-tyskar, tøyingar av Nya Testamentet. Håndskriva, du vet ikke hvor gammalt det det gonger langt atter alt, altså, du vet. Og som øysene, du vet, tøyingar av, man heldur hette tøyingar av til gamle latinsko, som alle luttle balkar utanfyre katolske kyrkjena brukte og åtto, du vet. Det var det som det stod på, den gamla latinska tøyingen. Tøy tar skiltu latin, du vet. Grekst var sin lange borste, sommer kanskje skiltu til, men ta i Konstantinopel fell, arabarne tog og til 1433, ta flutja og alle seg her, det har jo vært, du vet, fra 580 fors her og fram etter var Vestra kyrkjan og Estra kyrkjan dolde tvei og den Estra kyrkjan i Konstantinopel hon var ekskludera fra Rom, du tar så det hvis tar ikke ettersom tar ikke undergivner pavan så der utanfor frelsena tala du tar ikke ui her Vestre tar høyde så egna men det var også en støyne rundt men bare på en annan måte ikke livande altså sakramentalistisk og alt det. Men ta flutja av tøyr, og ta komu vestretter til Paris og Anglands og Hollands og Erastane. Og kom vi sunn handriton, og i hundradavus, eldre og yngre, bråt og høyl handrit, av griskun. Ja. Og valdensaren som hadde vært så nek for filter, tar finko luft, tar finko fruirum akkurat undan for filtring at reformasjonen begynner at komme fram. Og så gjør det tar en affær opp til Calvin, her i Genève, her som han var. Vi søgner Bibel, som var en falsklig bibel, eller en tøying av det gamle latinsko, men av italskon, du vet. Og tar sama bæra søgna bibler, søgna Nudja testamenter, håndskriva Nudja testamenter, vi tar Nudja reformationsbibler som kommer fram, årsak av reformasjonene. Utjøknen tøyr. Luther og Tyndale, men også ta griska. Du vet, og tar funnet det av til å være samsvær. Det luktes ikke til som katolska kyrkjan har brukt, det luktes ikke til alexandriska. Det som katolska kyrkjan brukte, det var alexandrist. Ta i Konstantin stovna i katolske kyrkjene her fra 311 og 330 her, det byrja, det gonger fram her, point. Så skal han hava, så stovnar han kyrkjer, og som han skal være hødd iver, og han vil bruke for Bibelen og Nudja testamentet, og han setter en som heter Eusebius fra Caesarea, at framløser Bibler, og han var av en alexandriskun hoksnarhotte, og han gjør det sånn en affær ned til Alexandria, og nådde seg, det fikk seg kopier herfra. Ja. Og herfra kom så Jerome, Jerome sa Bibel i 520. Ja. Nei, jeg har ta røtto, og
halde mig til henne. Og for jeg kom inn etter her til som jeg begynte i, til henne, vintræ i tider grøynene, sier Jesus. Jeg vil ikke hånden, jeg vil ikke lampen, altså. Jeg sikker saft fra vintræen stammene, Jesus. Jeg kan ikke og sutt da løyde jeg til onkrar møgnjøds boppo. La meg for sutt handan et eller annet du varst, for onkrar lærere, du varst hva du møgner vi hadde det boppo, det vil si at du varst, altså du varst. Og jeg lever ikke av mjölk. Mjölk drekker man som nøyføringer i Kristi. Tar man blir vaksen, så eter man kjøtt. Og til døpten i Guds år, til alt Guds år. Det bør ikke endelig være så djupt ting at det er uforståeligt, at det blir som rakettvisent. Det er ikke endelig døpten her. Men det er jo ting som andre lærer. Og som ikke, man kanskje ikke får ljøs i på en veien, men som man må være ahover og svenker, og være en bibellesende personer for at suttje og fæta. Det er ikke det at det er så ekstremt innviklet, at du må være så klokker for å skille det. Vi er slett ikke her. Det er slett ikke her vi er jo. Anden lærer. Du måste hava andans ljus iver åren. Ja. Så hver er du plantaur? Hver er du plantaur? Er du innvavstraur og skjegg, og vil du være til? Gjør så vel. Det er tutt valg. Og at han har hørt, og kanskje har hukt inn av mine heimasøy, og hørt med, og her tåsa. Og du kanskje har se sannløygan, men nei, det her, det vil ikke hava. Hvordan har du det vitt sjølvan? Har du det godt vitt sjølvan? Jeg har ikke haft det godt, altså. Jeg følt meg som en hyklare. Jeg sodja sannløygan, men altså, jeg har vært her. Jeg sa det her som ble ungur, som tror i 24 år, da fikk jeg meg King James, og prøva jeg, så ble jeg glad i atter i til NIV og Jakob Dahl. Og så fikk jeg meg atter King James i 95, 8 år, så glad i atter. Så jeg var, du varst, ikke før enn i 2008 hendte akkurat at jeg ble purast av oss kvært. Jeg skal ha det rett til Bibelen. Det er grunnleggende. Hun er hotna steinen, hun er Guds rød til mun, skal ha det rett til Bibelen og unge ære. Og så leser jeg en bok etter Gail Riplinger, New Age Bible Versions. Hon er uppdaterad nu i 2020. Folk säger så finnas några fejler i henne, det är bara till hätan. Ett land hon har citerat för kärst och så ju helst för kärst och så sa det har fullt av fejler. Jag vet inte en bok som en tjej 800 säger här är det ganska 5 fejler i. Det är inte vi vilja. Och tar prägva av fejlerna häver hon rätt på att ha vet. Hon er ikke et lignar menneske. Alldøyles ikke. Nei. Ja. Så jeg har kjøpt alle bøkene, eller jeg så å si alle bøkene jeg kjenner, og filmer og sånt. Jeg lyser alt og hukte til at jeg kjenner. Og skriver til henne hvis jeg har noen spørning, og hun har også skrivet til min.
King James ver tuttel kinesisk. Hon har några spurningar fra første Mosebok og hva det helt om det og det og det og det. Jeg svarer så. Ja. Halleluja. Stuttel er det. Så heter Guds ord. Holy Bible, King James Version. Amen. Akkur pikkelut er træt. Ja, så sier du kanskje, ja, men således er jeg ikke. Ja, det er det som sier der. Hvor ikke? Altså, hikke på den spurningen. Hva er nu ta tøtningar miklasta? Samfellet tar høyla av, ja. Og samkomman, ja. Brøra skaperen, ja. Jo. Men det er en saunaver av folk som er lyka hoksande. Det må da vel sagt hans være. Og til her og i folk tar det hitja. Det kommer til et avvust, og så hitja det i pata. Og så er det lukka som til, nei, det her, så sutja det en kross. Og det tar krosser. Og de færre syrgin bursdur, tog at, hva skal man si, at han åtte nekva viner. Ikke til han åtte størst rydum, til at han ganske øysene, men han åtte nekva viner, og han sa seg en gåa framtid innenfor samkomhøpen hon, og som det var, og ja. Så at det stekker her, og så er det bare i steg, det var det. Ja. Jeg vet ikke. Det gjør det ikke som er. Som er var det sånn at jeg valgte Guds ord fram om skjegg. Og brøra le og hva skal man kalla det? Møgnjødspolitikk og en framtid innenfor et eller annet. Jeg har langt å se til, hvis jeg sier sannløkene akkurat som man er, så var man svupps ekskluderet av 8-2 tror jeg, det var 2, nei, du kan ikke bruke 2, det er akkurat galt ved det her, så akkurat damer ikke til, og at når man har sagt om sannløkene, det var det. Og så alt før er ristast, og alt ristest og skalv, og ting skrambla, og ting blev vekk, og brottna, og ditten datten. Så sa man bare til, nei, det eneste som er klett fast, det var den der baugen som tog jeg finner fætter i, som du sett les. Ja, så at her i Johannes 14 stender okkur her, ikke? Og i enske King James. He that hath my commandments and keepeth them, he it is that loveth me. And he that loveth me shall be loved of my Father, and I will love him and will manifest myself to him. Vers 24. He that loveth me not, keepeth not my sayings, and the word which ye hear is not mine, but my Father's which sent me. Han som hever Guds bå og Guds år, Guds framsagner, utsagner, han knyter det sammen. Han som hever det og helder det, han er han som elskar meg. Ja. Og Jesus tåsar om at om år hans er å være verande i okkon, du vorst.
ta kan vi be hva vi vilja, og det skal være giv i okkon. Til året som vi bæg være frelst av, og som vi også skulle vekse av. Vi er frelst av årene, og skulle vekse av årene. Ha? Petter. Fyrra Petter 8, 23. Being born again, not of corruptible seed, but of incorruptible, by the word of God, which liveth and abideth forever. Endurfødder ikkje av forgangelium sa men av forgangelium. Vi Guds åre, som liver og verer over. Fyrra Petter 2:2. As newborn babes, som nyfødd pinkebud, desire the sincere milk of the word, that ye may grow thereby. Her ein vesentlig måneder i middelen ratta teksten og den alexandriska Dahl og Viktor. Viktor, Dahl og Viktor, sier trai hinna fastløs i mjölk årsins for at de kunne vakse av henne til frelso. Skriver han til frelsfolk at de skulle vekse til frelso. Som nøyfødd bøten, ta man endurfødder. Ta vekser man til frelso, ta man frelstur. Ta skal man tro hinna fastløs år mjölk årsins som skilta, for å kunne vekse som kvæt, som frelstur, som endurfødder. Det endurfødda mennesker ugjen skal møtast og vekse. Sier Textus Receptus teksteren. Som han som dretje. Heter han mjölken dretje. Og kjøttet som dretje. Jeg dretje ikke kjøtt, hva sikkert når. Det er sjåvande til etie. Sjåvande gitt her. Spis bort. Hva sikkert nøyde spis bort. Så det til mjölk i mån til kjøtt, sier du. Hebreabrev 5:13 fra 12. For when for the time ye ought to be teachers, ye have need that one teach you again, which be the first principles of the oracles of God, and are become such as have need of milk, and not strong meat. Tar skulle være kommet her til at de selv kunne være lærere av Guds åre. Men tar var enn her at de hadde bruk for mjölk og ikke sterkere føje. Jeg har akkurat haft trutja kvalpar, eller flore av trutja kvalpar. Første vikene var det mjölk, men knappelig så fører der stettlande i til maten til henne, og bit, og jeg gav henne skinkebita, og tar halada fra mammas finne, og klandrast det. Og svalgte det. Men først var det mjölk. Så sier han her, but strong meat belongeth to them that are of full age. Sterk føy har til torra som vi fotlan alder, kom til alders. Fotlan alder. Even those who by reason of use, orsaka av brutje av tingene, ta kjenna til tingene, brutje av Guds åre, have their senses exercised to discern both good and evil. Så det en vøkstur. Og min vittnesbord han at hentan bøgen her, hette året her, sin teksteren her, hette han ratte, og du ble nek fastare og tryggare og altså som nøy frelstur, de første 8 årene jeg var frelstur, ta Jack i misjonshuset og til bibeltøyma og jeg slett ikke klara meg utan det, slett ikke. Jeg måtte alltid ha møte og ta være så.
Og øysene tar flott til Oslands, det 4 årene jeg her, det var det at hver gang du. Men så jeg fikk jeg seg bøkene her, og lese, og begynne å lese at tog av Bibelene og rettlese, og ha. Og alt som de som setter meg i gang til at tog, de som Gud brukte. Jeg får til Danmark at ha et bibeltøyngar seminar som fra høstet til sundet. En bibelskolelærer fra Sveis, Nico Verhøf og Tony Møllerskov var lærere her, og så var det også en gøte evangelisering. Og da jeg var livet, så svev vi øyne natt til at vi tja Tony og Susan. Og de gav meg noen gode råd, og fikk noen gode ting av vidt. Øyne fra Nico, han kom til Førjar i en av Vico, til 5 dager, og helt og 2 møter her som han prætka i tøyte. Og det var det som det satt, og det var det her. Nico sier vi meg, read 8 pages a day in the book. Tar sier alltid the book, og skriva book vid stauron, tar det henda baugen her. Hette Guds baug, punktum. Les og gjerne kvønde, minimum 8 suger, og fatar eit bønarluiv, dagligt bønarluiv, og det sier jeg også når jeg andre ved meg klart og tydelig at jeg kunne ikke tøye Guds ord utan ha et fast, reglerligt, ordeligt, ekta, sterkt bønarluiv. Og der begynte jeg så på en av veien i 2008. Der begynte jeg tøye, 8. mars 2008. Vel og vilja kanskje et kvarter, 20 minutter, halvandet time her aløy. Arne begynte jeg tøye. Og les negg i Bibelen. 8 søger det egen. Men så ble det også til det at Bibelen, eller rett, da jeg begynte så at rettlese det som jeg tøyt. Så rettlese 20 søger, eller 20 søger, 15 søger. Så var det her med Bibelesene av det. Det tok jo en større part av den. Ja. Så at men de bare tingene. Bibelesene av og bøn personligt. Hever du det, og hever du det vi hverandre. Og liv og fylgjer herren, liver god røtje, det var god røtje, altså. Og så kan du ha samfunnet vi jeg vil si at jeg hever du personlig bønner løy sjalvor, og når jeg kan bo bli lesna. Vi hverandre, og hever sjálvdisciplin. Men det er også det at jeg har haft grunnene til å ha haft sjálvdisciplinene. Og det er helt med køyrande, det er veldig i tjøkken en tunnel, det er bare øyn vei til fremme, øyn der sen. Tutser i det, tutser i morgen, det var det. Nu har vi akkurat vært i tjøkken gamla testamentet, nu er jeg i holdt vi nødja, er kommet til Johannes. Jeg tok en mynd, og en først 3. november, og jeg tok av arbeidsbåren, så ligger gamla testamentet oppi her som jeg kom til, og jeg så meg inn i disse myndene, kongabøk. Ja, så gjerne 3. november har vi lyset helt fra kongabøkene, alla veien til profetene, luttelprøtene, salmene, åretøysene, helt til Malakia, og evangeliene. Hva spør det til? Ikke bare lise, men just sæklige rettingar og just av utteksten, betringar, finpussingar, og alle mektet arbeid. Hvordan har vi gjort det? Vi at gjøre det bare kvønte, opp klant 6, 3 til 6, bia,
og i teksten, rattlesa, arbeids, heim, gjøre noktra, og gjøre rattingarna liv til halvken 11 i sång. Det om det, om det, om det, om det, om det. Ja. Evig døyligt. Evig døyligt. Evig døyligt. Og jeg har ikke vilja haft nek anna. Jeg finnes det beste. Jeg finnes det aller beste. Og så er det at jeg har rett tekster i nøsten, som jeg nu kan polera. Få han at sita. Du vet. Ja. Ja. Jeg vet ikke hvor ofte jeg har gjort den teksten siden 2016. Jeg tror ikke jeg sier. 8 ferier, det råkner vi. Men ja. Hever du sterkt bønarløy sjálvur og bibellesande og hever fokus, hyggur av Herren. Hyggur av Herren og i andan, fylgjer honom. Så hever du det som alt reiser om. Så hever du det. Og skal du ha samfunnet av noe, så er det de som hever det samme. Om det er få, så er det få. Og det er ikke avgjørende tøtning. I behøver ikke. Paulus fører ut, han valgte seg Timotheus, og så er han Silas, så fører tar bøyer ut. Og så langt var der, ja, det var vis. Og hvordan kunne du dørt her, altså? Hvordan kunne du dørt her? Det var utgjørt til det. Og hva var utgjøren? Herrens nerver. Og rette kunnløyge, og rette lære, og alt det her. Og røtja til, varvøyda til, og konstant arbeid for Herren. Men hva samfunnet hadde du så? Du hadde kun annan, og Guds anta. Og de som dør tant, og de som blir frelst, og så kunne de bygge de opp, og så får det vujar. Ja. Men tjenester er imiskar. Paulus skriver i så brøvene, og han som skriver til, og så er det sendt. Men skal du tøya det, så er det også til at polera det og få det sita og gjøre det optimalt. Få det skuina. Det er så veldig mot kall, og det enn, ikke livet enn, men nu narskast. Færdig jøkken Nødja testamentet, og så færdig jøkken alle bibler, øyne for træt. Kanskje Nødja testamentet, øyne for træt, for suttja. Amen.